Dere tar inn båten. Kom også og dropp til. Ja, det vi ser nå, det er jo, har vi simulert en evakueringsøvelse fra båten vår Nora. Der hvor meldingen var rett og slett at båten tok inn vatten i ferd med å søke, og man er nødt til å evakuere fartøyet. Så det vi har sett nå, det er jo måten å gjøre det på. Med påkledning av drakt og utstyr og utsatt av en redningsflåte som båtene våre er utrustet med. Og det har vi fått en god oppvisning på hvordan det gjøres av de tre som nå sitter i redningsflåten. Og det som gjenstår å gjøre nå egentlig, det er å med kniven kappe den lina som er festet til båten, og da vil de drive vekk fra båten. Det vi jobber for her nå fremover, det er jo å sette et fokus på nettopp det her med redningsøvelser og forlate fartøy og liggende brannøvelser. Sånne typer scenarier som vi kan komme bort i når vi er opererer til sjøs. Og det skjer som regel når man minst venter det. Og det er jo kun tre ting som gjør oss bedre. Det er å øve, øve og øve. Og med et nytt fartøy, nytt utstyr, så er det også særs viktig å øve på det her scenarioen som vi kan få. I tillegg til at det er helt nytt utstyr, og gjøre oss kjent med båten og utstyret på hver enkelt båt på det vi jobber med. Hvordan synes dere at det gikk? Ja, det gikk bra. Det gikk bra? Det var artig å prøve å sjøsette en sånn flåte. Det er litt lærerikt. Ja. Også for å se hva det er som skjer når vi prøver ting. Ja. Men du, Tor Kristian, hvordan opplever du dere? Ja, veldig greit å få prøvd ting. Ja. Vi vet at utstyret er der, men det å ta det i bruk, det er akkurat det. Veldig viktig. Og vi ser jo det, det er jo en 6-manns flåte vi har satt ut. Den er ikke så stor. På de mindre båtene så er vi jo 4-manns. Den er faktisk enda litt mindre enn den der. Så, du Petter, hva du... Nei, jeg har veldig sansen for at vi gjør her. Ja. Og det er jo litt tidkrevende svårene, men korte seanser, men mengdetrening er kjempeviktig. Ja. Vi tror vi er veldig trøgg på det når vi har gått på et kurs. Men vi trenger oppfriskning. Ja. Og jeg håper det blir så ofte som mulig, selvfølgelig. Å få sånne ting på plass med det her, slik at hele den her tilgjengelig er åpen. Skal ikke være lukket, for eksempel, når du pakker ned. Lysene skal fungere. Det er kravet. Også er det få ting som vi ser som løft, som dere er bødlige, og så henger på det på plass, liksom, sånn at det er kjekk. Når dere pakker ned det, sørg for at glidelåsen er åpen.
For hvis glidelåsen er igjen, og du får panikk og kaos, og at det må få deg fort, og så må du begynne å åpne og strule med fingerskorten. Det er gode tilbakemeldinger fra dem som har gjennomført øvelsen også. Og det er de tydelig satt pris på å få lov til å øve på nettopp sånne ting. Og det er jo deres egen sikkerhet til syvende og sist beror på. Så det er klart at det er viktig å trene på det. Så det gikk veldig bra. Tross alt at vi har en liten til stiv kuling og nedbør, så går det an å gjennomføre noe sånt. Nøtten er jo nettopp her å bli kjent med utstyret som er ombord i den båten de jobber på til daglig. Og hvor han det legger, og hvordan man tar det på. For det er en gang sånn at når hendelsen oppstår, den reelle hendelsen, så går ting veldig fort. Og da må man ha det klart på forhånd hvordan man gjør ting. Og det får man med å øve på det som vi har gjort i dag.